Ine? Ja. Ja, kan ikke det være vi skal få stekte fjernsyn. Kommer det her. Hei, god kveld. Vi på nå. Jeg har Hardanger. Det stemningen på topp. Ja. Nå skal vi spille en sång som topp stemning den dag. Gjermund, hva heter den? Bonden og slusken. Bonden og slusken. Det mye maken til den. Den bra. Ja, det bra. Ja. 1, 2, 3, 4.